Igjen så har vi fått besøk av vår praktikant. Hjertelig velkommen til deg, Steinar Klemme Hallert. Tusen takk. Takk. Du har vært praktikant her i noen måneder og laget en reportasje for oss. Hvordan synes du det går selv? Nei, jeg synes det går ganske bra. Mm. På innsiden så er jeg ikke nødvendig så bra. Nei? Hvorfor ikke? Hvorfor har du det dårlig? Det er egentlig mange faktorer som spiller inn der. Ja. Men det er først og fremst det at jeg nylig oppdaget at bestekompisen min, Erlend, har stjålet verdier for mellom 30 og 40 000. Av meg, da. Av deg? Hva er det han har stjålet? Hvordan fant du ut det? Jeg var på besøk hos han. Ja, og da, hva var det han hadde stjålet, da? Diverse sykler. Tre sykler. Han stjålet tre sykler? Ja. Det var veldig lett å høre. Men du er hos oss i dag fordi du har noen spalteforslag til programmet som du har utviklet. Det er jo derfor jeg egentlig er her. Ja. Hva er den første ideen? Ja, den første ideen er jeg mot meg. Jeg mot meg? Jeg mot meg, ja. Ja, men det er vel et konsept som eksisterer? Det er et konsept som eksisterer, bare at jeg har gjort en liten vri på det. Ja. Og det er at det er en mullvarp med i programmet. Det er en av pasientene som ikke er psykisk syk. Og så er det da Peder Kjøs, som er psykologen. Han skal prøve å finne ut av hvem som ikke er psykisk syk. For alle andre er psykisk syke, ikke sant? Ja, alle andre er... Alle i det programmet har en psykisk lidelse i utgangspunktet. Ja, alle har det. Ja, men så er det en som ikke har det. Du har forstått det. Hva skjer når han finner det ut, da? Nei, da kan Peder Kjøs stikke av med 500 000 kroner. Oi! Eller en valgfri kajak. Nettopp. Ja, men det er jeg helt med på. Ja, det er en interessant twist. Hva er siste spalte? Siste spalte, nå kommer det. For du har noe greie bak her. Ja. Det er rett og slett et bur. Ja, dette er et bur, men med innhold. Ja. Det er en rotte inni. Det er en rotte inni i buret. En ekte rotte. Ja. Og det er også min personlige rotte. Ja. Og dette har jeg også, som er et kamera montert på en falsk rotte. Ja. Funker det kamera, eller? Det funker, det er mitt personlige kamera, som jeg fikk til jul. Ja. Se der, ja. Det er meg. Ja. Det er meg. Så nå, nå putter du den ned der? Nå putter jeg denne falske rotten ned her. Ja. Og dere lurer sikkert på hva som skal komme til å skje. Ja. Ja. Ja, det er egentlig bare skjult kamera på dyr, da. Og det... Men det må jo skje noe mer inni der også, eller? Jeg skal ikke se så mye mer. Ja, det blir litt sånn ute i naturen da, hvis du bare filmer dyr, rett og slett. Ja, eller egentlig, så, det kan skje flere ting. Ja, for du har mer på... Det er mer, du kan for eksempel gjøre litt sånn pranks på dyret da. Ja. Så jeg har en idé med litt porselenstoalett, som jeg og faren min lager. Ja. Som vi har tenkt å feste plastfilm over. Mm. Ja. Da kan du se for deg, at råttet går på do og... For seg litt av en overraskelse, da. Ja. Jeg synes det høres helt fabelaktig ut. Ja, det er veldig flottest spalter, Steinar. Vi takker veldig mye for at du tok deg tid. Det var en applaus til vår praktikant, Steinar Klemme. Takk, takk.